smilet. Eig du smilet? Augo dine kan smile. Munnen smiler, og dine smilehol er ikke de vakre små hol på kinnet ditt? Varmer smilet ditt, eller frys det? Det stivna smil. Smiler du om hjarta gret, og alt omkring deg er for svært? Kjæler du smilet og seier, smil deg glad og kvad. Våren den er fager, frisk og livsnær, ung og glad. Bare ikke stormen bryt inn, og smuldrer sunt min skatt. Smilet skal nok om meg varme, smilet det er sterkt. Fryser ut den ville fanden, som gjør meg deprimert. Våpen i den kalde væra, det er smilets kjærlighet.